Hallo alle sammen. Nå skal jeg presentere 30 studieteknikktips som basert på min og Bård Inge sin erfaring gjennom en del år. De starter med å være ganske generelle og indirekte, og så blir de mer spesifikke etter hvert. Så la oss starte. Tipp nummer én. Få orden på eget liv. Ha ting på stell. Eliminer tidstyvene i livet ditt. Ha orden på livet. Ha fokus og hovedoppmerksomhet på studiene de åra studiene pågår. Tips to. Orden på personlig økonomi. Dårlig økonomi stjeler tid og energi fra deg. Dårlig økonomi kan rett og slett ødelegge et studieløp. Og her ser vi et bilde. Da luksusfellen Hallgeir kom hjem til Charter-Svein, fikk han seg en stor overraskelse. En sånn situasjon tar veldig mye tid og oppmerksomhet som du egentlig skulle ha brukt på studiene. Tips tre. Moderat materialistisk livsstandard. Vær fornøyd med livet som student, sjøl om hybelen er liten og du ikke har så mye penger som du skulle ønske. Tips fire. God arbeidsplass. Ha en god pult, en god stol, et godt lys, en god PC, sågar kanskje med flere skjermer, og gode skrivesaker. Da trives du når du sitter og studerer. Tips fem. Ryddig. Ha en ryddig pult. Da er det også ofte ryddig i hodet. Fjern alt som ikke har med faget å gjøre, og ha eksamenshjelpemidlene tilgjengelige når du sitter med et spesifikt fag. Tips seks. Vær student 100%. Å være 100% student varer typisk 3 til 5 år, avhengig av studieløp. Spander på deg sjøl å være 100% disse årene. Arbeidslivet, det kommer tidsnok. Gå all in for studiene. Jobbe eller ikke, et utklipp fra Romsdals Budstikke. Mitt tips er nummer 7. Dropp jobb. Er du heltidsstudent, så dropp jobben og vær 100% student de åra studiene foregår. Tips 8. Sjøldisiplin. Når du studerer, legg vekk mobil, Facebook, e-post og andre ting som kan forstyrre tankegodset ditt. Lag avtaler med medstudenter som er forpliktende. Lørdag og helg er ofte arbeidsdager for studier. Gode arbeidsvaner og gode disipliner er viktige for å komme seg gjennom et studie. Lag gjerne kontrakt med deg sjøl. På tirsdag så skal jeg jobbe 6 timer med Søkk 100, inklusiv forelesning. Hvis ikke, så blir det ikke noen ny episode av Games of Thrones. Så lager du det rett og slett belønning til deg sjøl, med kanskje en TV-serie på slutten av kvelden. Tips 9. Positiv holdning til studiene. Ha det artig med studiene. Ha en positiv holdning til studier, medstudenter, forelesere og fagene generelt. Er faget kjedelig? Ok, gjør det beste ut av det. Studering er artig, folkens. Tips 10. Er studiene harde? Hold ut. Jeg vil påstå det at første året ofte er det vanskelige. Da er det mye basisteori, du har mye metodefag, og du har mye vanskelige fag. Fag blir ofte mer arbeidsrelevante jo lenger ut i studiene du kommer. Og dere blir flinkere å studere etter hvert som studiene går. Hold ut selv om det er mye jobbing, og dette her er mye erfaring, folkens. Det første året i studiene er ofte det vanskelige, for da er det veldig mye nytt, det er veldig mye vanskelige fag. Men mye erfaring er som sagt, det blir bedre, så bare hold ut år én, så blir dette her artigere og artigere med tida. Tips 11 er rett og slett sunn mat, trening og nok søvn. Ha sunn mat, tren jevnlig og sov godt. Det er faktisk en gode kriterium til å også studere godt. Tips 12. Organiser datamaskinen din. Ha det ryddig i PC-en. Her ser du faktisk fileksploreren min, der jeg har tatt vare på alle fagene som jeg har, og har skanna det inn. Og på den måten så arkiverer du det til tidligere og har et godt system på det. Her ser du mine notater fra 1998 som jeg hadde i klassisk feltteori, og jeg har dem fortsatt skanna inn. Og det betyr at jeg greier å ha orden og oversikt over faget, sjøl om det er mange år siden.
Kanskje du liker også å ha det i ringpermer. Helt i orden. Men ha ditt eget system, og få et godt system og et ryddig system som du sjøl finner fram i. Så litt om tidsbruk. Og her er en oversikt over tidsbruk for heltidsstudenter, både da nasjonalt og spesifikt ved Høgskolen i Molde. Sjøl om det er fra noen år tilbake siden, så er det fortsatt aktuelt at studenter bruker grovt sett totalt arbeidsstudieinnsats er da grovt sett 35 timer per uke. Mitt tips er da følgende. Tips 13. Bruk mer enn en vanlig uke. Og hvis du ser nå at du f.eks. bruker 42 timer per uke, deler på 6 dager, så er det ikke mer enn en vanlig 7-timers arbeidsdag. Og som sagt, du kan jobbe også om helgene. Det er ofte en arbeidsdag. Man har gjerne én dag fri i uka dersom du mener det er best for det. Så hard jobbing. Det finnes ingen snarveier enn kun hardt arbeid. Tips 14 er rutiner. Få rutiner i dagliglivet hvor studiene har den plassen de fortjener, og den plassen de skal ha. Tips 15. Lag gjerne en timeplan. Les når du er mest opplagt. Dette her er bare et eksempel på en timeplan, og der du må lage den timeplanen som passer best for deg og ditt liv. F.eks. 9-12 forelesning, 12-1 pause, 1-16 er oppgaver, 16-18 er igjen middag og pause, og 18-20 er oppgaver, og så på slutten av kvelden så er det TV-serie og overslapping. Få gode rutiner. Studier er artig, folkens. Tips 16 er datoer og oversikt. Allerede tidlig i semesteret få oversikt over frister, innleveringer, datoer og innleveringsfrister på prosjektarbeid og oppgaver, så du har den komplette oversikt og kan disponere tida di mer optimalt. Tips 17 er konsentrasjon, som er en dyd i dag der vi hele tida blir forstyrra av Facebook, Snapchat, Instagram og sosiale medier. For å lykkes med studiene må man lære seg kunsten å konsentrere seg. Gjør én time om gangen, for hjernen vår er ikke konstruert til å gjøre noe annet enn én time om gangen. Da går det ofte vanskelig. Så er det en vanskelig oppgave, hold det til den ene oppgaven. Tips 18. Legg fra deg mobilen. Legg fra deg mobilen på forelesning, men også gjerne når du virkelig skal konsentrere deg. Du ødelegger både fra andre i forelesninga, når du har mobil eller PC oppe som er forstyrrende, med kanskje VG og Dagbladet og Snapchat. Dette er ikke noe jeg bare sier, for her ser du at det er en vitenskapelig publikasjon som bare bekrefter det forrige tipset, nemlig laptop multitasking hinders classroom learning for both users and nearby peers. Så det er altså hovedkonklusjonen på denne publikasjonen, som da er det forrige tipset. 19. Lande en konklusjon. Noen ganger er det lang vei fra man leser oppgaven til oppgaven er løst. En del studenter ønsker å lande konklusjonen veldig tidlig. Tren opp evnen til å ikke lande konklusjonen for tidlig, for da blir det ofte en såkalt jumping conclusion, og konklusjonen kanskje blir feil. Hold your horses. Tips 20 er leseteknikk. Nå begynner vi å komme mer til spesifikke studieteknikker, og ikke bare indirekte. Få gjerne en oversikt over teksten, overskrifter, illustrasjoner, sammendrag, men ikke minst, folkens, innholdsfortegnelsen sier veldig mye om pensum og innholdet i kurset. Hør det si det sjøl i teksten, og reproduser, kanskje foran speilet, så du bare reproduserer det sjøl, eller kanskje til medstudenter. Tips 21 er tekstmarkering. Tekstmarkering markerer nøkkelsetninger eller nøkkelord, men ikke marker for mye, og helst under 10%. Så det ikke blir for mye, folkens, for da ser du ikke skogen for bare trær. Tips 22. Notatteknikk. Noter gjerne i forelesningene, og i matematikk som vi har da, og statistikk, ikke skriv for mye i kompendiet, fordi at vi følger stort sett kompendiet i våre fag. Men spør foreleser om studieteknikk og om hvor mye du eventuelt skal notere. For forelesere har veldig god oversikt over sitt eget fag, så spør han eller hun. Tips 23. Dette her var altså et bilde fra Universitetet i Oslo, der noen forelesere skulle komme med sitt eksamenstips dagen før dagen, eller i eksamensperioden, rett før det braka løs. Og da var svaret:
Svar på det oppgaven spør om, og ikke noe annet. Fordi du får ikke poeng for å svare på ting som ikke har med oppgaver å gjøre. Så les oppgaver og svar på oppgaver. Tips 24. Forstå oppgaver. Ikke alltid, men veldig ofte så er det å forstå oppgaver det vanskelige. Bruk tid på å forstå. Ofte, men ikke alltid, er det slik at når man har forstått oppgaven, så er faktisk svaret ganske enkelt. Men hvis du er for hissig til å gå direkte på svaret uten å ha egentlig forstått spørsmålsstillinga, da blir det et slag i løse lufta. Så bruk mer tid på å forstå oppgaven. Da kan det i en del tilfeller være sånn at svaret faktisk ramler i fanget på deg. Tips 25. Ikke bare pugg. Bruk tid på forståelse. Finn forklaringa og prøv å forklare med egne ord. For når du aktiviserer hjernen ved hjelp av sånne nervetråder og nerveceller, så lager du sterke bindinger som gjør at du husker bedre hvis du lager det og reproduserer det og tester det sjøl og formulerer det med egne ord. Lag gjerne ekstreme visuelle bilder. Det kan være veldig fornuftig. Og på den måten lage din egen vinkling på det der og forklare det gjerne til deg sjøl. Tips 26.: Skriv pent. Nå kommer jeg med en påstand. At 20% av dem som hadde matematikk, får en dårligere karakter pga. rotete håndskrift. F.eks. når du skal skrive brøk, og når du har brøken kommer på forskjellige nivåer, så vet du ikke, har du ikke kontroll over brøken, og det blir feil til slutt pga. rotete skrift. Så skriv ryddig, skriv oversiktlig, og bruk gjerne god plass. Tips 27.: Sammendrag og begrep. Øv på å forklare begreper og metoder. Nevn viktige moment i oppgaven, slik som vi har gjort da, både i statistikk og matematikk. Og hvis du har en muntlig eksamen, så prøv å gjøre det enten overfor et publikum, eller bare gjør det for deg sjøl foran speilet, eller bare for deg sjøl uten speil. Det kan være veldig fornuftig. Simuler gjerne en muntlig eksamen hvis det er det du skal opp i. Tips 28. Gamle eksamensoppgaver. Det er alltid et godt tips. Da ser du typiske spørsmål og trender som blir gitt til eksamen. Simuler en eksamen med å sette av 4 eller 5 timer der du går gjennom gamle eksamener, og se hvor godt du har gjort det. Og rett gjerne deg sjøl hvis du har løsningsforslag, og gi deg sjøl også karakter. Tips 29.: Repetisjon. Repeter gjerne systematisk. Man overfører da kunnskapen fra korttidshukommelsen til langtidshukommelsen i hjernen. Hvis du ikke repeterer, så vil 70-90% av detaljene være borte innen 24 timer. Så ha et system på det med repetisjon. Og det skal også Jan Boringe prøve i statistikk og legge inn i faget, slik at vi repeterer jevnlig gjennom hele semesteret. Jevnt og trutt er mye bedre enn skippertak. Tips 30.: Spør emneansvarlig om studieteknikk. Det er veldig mange forskjellige emner. Kurskonsepter er forskjellige, og emneansvarlig kjenner kurset og vet hva slags studieteknikk som kan stemme med. Spør. Det var de studieteknikker som Boringe, Pettersen og jeg har kommet frem til. Så da gjenstår det bare å si lykke til med studiene.